Atskillig lysere er det enda lenger sør, for Bryne overbeviste stort når de tok imot Moss på Bryne stadion i går. Bryne verter opp med champagnefotball i årets første seriekamp på Bryne stadion. Denne vakre skåringen fra unggutten Kenneth Grande satte punktum for festen på Jæren. Og Tommy Bergersen kunne ikke få en bedre hjemmedebut som trener for de røde og hvite. Det er klart man drømmer jo alltid om sånne ting, men at man skal få oppleve det, det er ekstra kjekt. 5-0 var jo ikke et mål for lite, for å si det sånn. Nei, det var en fantastisk god kamp også i dag, og det som imponerer meg er at vi tør såpass mye som vi gjør, at vi hele tiden tar et steg fram i banen, at vi ikke begynner å bli usikre og skal begynne å dette av, og vi er baktung. Det er alltid et steg fram hele veien på alle 11, og vi er komprimert, og vi vinner mye ball, og vi skaper masse sjanser. Det er trøkket fra første spark på banen, og det liker vi også. Bryne kom fra uavgjort mot Follo i første serierunde, og det var Marius Helle som åpna målstatistikken for Bryne i årets sesong i det 18. minutt. Drøye halvtimen er spilt, så er det Ezekiel Bala som øker ledelsen. Bala kunne fort notert seg for 5 skåringer i oppgjøret, men det ble bare med denne ene fra nigerianeren. Over i andre omgang kom en skikkelig lekker bisken. Følg Alexander Midtsian og Marius Helle. Flottere enn dette kan det neppe gjøres. Bryne vinner 5-0 etter at også midtbanespiller Klaus Petersen noterer seg i protokollen med denne skåringen. Blant mange gode Bryne-spillere valgte en jury Marius Helle som Brynes beste. Vi hadde gledet oss veldig i kampen, og vi får til alt vi prøver på, holdt det på seg, og får skåre 5 fine mål, så det kunne ikke blitt bedre enn dette. Ja, det andre av ditt, det var da klasse over. Ja, det gleder meg til å se på TV, for der kombinerer meg og Midtsian utrolig bra. Han er utrolig kjekt å spille med en så god venstrebekk, og ja, der får vi full klaff. Det har vært en tøff utenomsportslig vinter for de røde og hvite, men dette har ikke berørt spillergruppen, mener Brynes toppskårer. Vi har klart å bygge et godt samhold gjennom vinteren. Det kom en del nye folk som har glidt fint inn i gruppen, og vi har hatt gode treningsresultater, så Vi har selvtillit, og det viser vi ut på her i dag. Men selv med nedsabningen av Moss, så maner Bryne-treneren til edruelighet. Bryne skal nå ut i 2 tøffe bortekamper, før de igjen får vise seg frem for Jær-publikummet. Nei, altså, nå skal vi holde beina plantet på jorda. Okay, vi vinner 5-0 mot Moss i dag, og vi vinner fullt fortjent. Men det er ganske mange tøffe oppgjør som venter oss. Men vi skal fortsette å bygge på det vi har startet nå. At vi skal tørre mye, og vi skal heng godt ihop som lag, at vi skal være kompakte og vanskelig å spille imot. Og så skaper vi alltid mye sjanser, for vi har mye spisskompetanse fremme.